Okay, wonderful. So now let's do this final session on the principle of obedience. Så la oss nå ta den siste delen av den undervisningen. Right, so that first session was introduction to the pillar, and we really focused on self-will and dealing with self-will. Så nå har vi tatt den første delen I dag, og som fokuserte på det å adlyde. And now let's take the next 45 minutes or hour and deal with two more issues. One of them is a redefinition of freedom. Så nå skal vi ta tre kvarter og fokusere på et annet område ved adlydelse, og det frihet. Right, Jan, I'm advancing the slide, but it's not changing on the monitor. So, not sure what's happening here. Ja, nå skal jeg finne fram. All right, so let's redefine what freedom is, because a humanistic thought has crept into the minds of believers all over the world. La oss nå redefinere hva frihet for den humanistiske ånd har kommet inn I tenkningen til mange kristne. And people think of freedom as the ability to do what they want. They're free because they can do what they want. Mange tenker at man fri når man kan få gjøre hva man vil. But that's not how God defines freedom. Men her hvordan Gud definerer frihet. And we see that when he liberated the slaves from Egyptian bondage. Og vi kan se det når han frir slavene fra Egypt. In Exodus 20, in verse 2, he tells them, I am the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. I liberated you and I freed you. And then he began to give them the law, thou shalt not. Så I 2. Mosebok 21, så sier han, Jeg den som fridde dere ut fra Egypt, fra landet av slaveri. Og så kommer det allerede I vers 3, dere skal ikke. So liberation or freedom is not life without limits. Så frihet ikke et liv uten rammer. Everybody has limits. Alle har rammer. Nobody in God's world is free to do whatever they want. Det ingen I Guds verden som fri til å gjøre hva de vil. He liberates them from the oppression of slavery, and then he begins to impose his law upon them. Thou shalt not do this, and you will do that. Gud frir mennesket ut fra undertrykkelsen av fangenskapet, og så setter han de inn I å utføre hans vilje. So we're only free in God when we live within a series of regulations for the conduct of our life. God tells us how to live, and that produces freedom. Så vi bare fri når vi går inn I disse rammene som Gud gir oss på hvordan vi skal leve. It's a very basic principle, but once again, it's been mystified in the body of Christ. Det et veldig dypt prinsipp, og det blitt litt sånn mystisk for mange. The dictionary defines freedom basically as the condition of being free of restraints, liberation from the power of another, somebody else. Så I en ordbok så vil du ofte finne frihet definert som en tilstand der du fri fra det å være bundet med noe rundt, og så det en frihet fra å være under andres kraft, en annens kraft. It looks like the rain is trying to turn to snow, doesn't it? Det ser ut som vi nå får snø I stedet for regn. I see some frozen participation on the window. Ja, nå begynner det å fryse til. I need to get out of here and fly home. It's too cold. Jeg tror jeg flyr ut herfra så snart som mulig. I can't imagine if you have to go north, if you have to go up in elevation. I mean, it's probably really snowing heavy up there, huh? Ja, så hvis du går reiser lenger nord nå, så må det jo være mye snø. I know you guys will laugh. We Atlanta, where I live, we get snow very rarely. Maybe once a year, we get a little bit of snow, a little dusting of snow. Ja, I Atlanta får vi kanskje bare en gang I året bitte lite grann flak av snø. The whole city probably only has about 2 or 3 snowplows. Jeg tror hele byen bare har 1 eller 2 snøploger. It's a city of 4 million people. Og der bor 4 millioner der. Right, the whole metroplex. And so 2 years ago, an unexpected snow came, and it started falling about the middle of the day, about noon. Det er jo en sånn stor metropol. Så for 2 år siden så begynte det å snø midt på dagen. And people don't know how to drive in the snow because it happens so rarely. They get afraid and they slow down. Så man vet jo ikke hvordan man skal kjøre bil I snø. I was pulling out of my house to go to the bank and the grocery store down by me, and the snow was falling very lightly. I spent 3 years in the snow. You heard my skiing story, right? I drove in the snow much better than I skied in the snow.
Ja, jeg har fortalt at jeg har bodd 3 år der det var snø, så jeg kunne kjøre i snø bedre enn jeg kunne stå på ski i snø. And so I noticed when I went to the store with light snow, everybody was slowed down. Some people were stopping in the middle of the road. People just freak out. Men denne gangen i Atlanta, så med så lite snø, så la jeg merke til at folk begynte å stoppe. And it might have snowed, I don't know, 5 inches, 4 inches. For you, that's nothing. For Atlanta, ja. That's an epic snowstorm. Epic. Så 3 til 5 inch med snø, det ble en sånn skjellsettende snøopplevelse. If you live in Norway, it's not even enough to get out your real winter jacket or even your skis. You just kind of shuffle through the snow and go to your next day. I Norge vil du knapt rekke å ta ut en vinterjakke. But it shut the entire city of Atlanta down. Men hele byen ble lammet. And people were stuck. So work got out, and then school got out. Everybody at the same time went to roads that were becoming snowbound, and people didn't know how to drive, so there was accidents. And literally, the entire city that was in commute got locked down for 24 hours. Det som skjedde var at man fikk fri fra skole og fra arbeid, og alle kom ut på veiene på samme tid, og det var mange som ikke klarte å håndtere og kjøre på snø, så alle som skulle reise i rushtrafikken ble rett og slett fanget i 24 timer. And so if somebody had like a 1 hour commute, it took them 12 hours to drive home. Så de som pleide å bruke en time og komme seg hjem, de brukte et døgn. And it got really dangerous because school buses could not bring children home. So the school buses tried, they had to turn back around, and so children had to stay overnight in school all by themselves. Så det ble litt komplisert. Skolebussene klarte ikke å komme fram, så de måtte kjøre tilbake, og barna måtte overnatte på skolen. And there was teachers there, but not parents. And as a parent, of course, you're concerned about your child. Are they being superintended? Are you keeping the gender separate? Are they eating healthy? Does my child, if they have a medical need, do they have their medication? I mean, big issues. Ja, så det oppstod mange spørsmål, for det var lærerne da som var på skolen, og de ville kanskje ikke på samme måte ta hånd om barna som foreldrene hadde gjort. Yeah, so a lot of people just abandoned their cars. By my house, there's 50 cars on the side of the road. People just park off the side of the road, they get out of the car, and they walk home because they can't drive. Så foran huset mitt så var det parkert 50 biler på overalt, fordi folk bare forlot bilene sine og gikk hjem. Yeah, so crisis is everywhere. It just comes in different forms. Så krise kan man få på alle måter, i forskjellige utgaver. What you would laugh at, Atlanta cries at. Det som du ler av, det vil Atlanta gråte over. And the problem is, the next time there's a little weather predicted, the governor faces a big choice, and the mayor, do I shut down government businesses? Because if I don't, people might be trapped again. But if he shuts them down too early and there's no big storm, you lose a whole day or 2 days of productivity. Ja, så ledelsen i byen kommer da opp i kompliserte avgjørelser om de skal stenge de offentlige stedene. Men hvis ikke stormen så ille, så mister du jo en hel arbeidsdag. Yeah, so I fly home tomorrow, and when I get home, I'll arrive in temperatures of about 80 degrees and mild sunshine and a nice cool breeze, and I'll be outside of my back patio getting some sunshine, and I'll be thinking of you. Så i morgen når jeg lander i Atlanta, så det sikkert solskinn og over 20 grader, og jeg kommer til å tenke på dere. Right, so the issue of freedom and defining freedom, humanism and wrong ideas have crept strongly into the church where people think that they have the right, even as a believer, to do whatever they want. Ja, så tilbake til det med frihet, at humanismen har påvirket selv kristne, slik at de tror at selv når de tror på Gud, så kan de få gjøre som de vil. You find this more in the Western civilization mentalities than you do in African or in Eastern, because that's the nature of the beast. Og denne innflytelsen sterkere i den vestlige sivilisasjonen enn andre sivilisasjoner. Right, there's a massive trend in the earth towards democratization. Democratization does not mean just everybody vote. Democratization means the right of every single individual. Så det en stor bevegelse mot å spre demokratiet over hele verden. Og demokrati betyr ikke bare at hver enkelt får stemme, men at hver enkelt får bestemme selv. Democracy is probably the best form of government that mankind has been able to design to create the best kind of life and representative government and etc.
but it's not the answer because you can see the world going to hell because of democratization. Man kan si at demokrati kanskje det politiske system som har gitt størst velvære til flest mulig, men likevel så ligger det innbakt vanskeligheter som gjør at det blir kaotisk mange steder på jorden. And people, they import their democratized mentalities, they import them into the church, and they corrupt the building of the kingdom of God. Så de som ikke klar over det, de tar med seg denne korrupte tenkningen, eller den såkornet til korrupsjon, inn I menighetene og forurenser. Something as simple as a leader telling the people, let's everybody lift our hands and let's worship God. There are people who I have seen tell the leader, I don't have to lift my hands, I can do whatever I want. I don't feel like lifting my hands, and so they refuse. Så jeg har opplevd at når en lovsangsleder eller en pastor sier at vi skal sammen løfte våre hender til Gud, så har jeg opplevd at folk reiser seg og sier at det føler jeg ikke for, så det vil jeg ikke. Even though as a leader, what you're telling them to do is biblical, and it's correct, and it's the right time for it, they still would feel like they have the right because they have an individual power to resist you and say no. Selv om lederen kjenner at det åndelig riktig å gjøre det sammen, akkurat da, så kjenner enkeltindivider en motstand. So basically, humanism defines freedom as the ability to exercise self-will. Så humanisme definerer frihet til muligheten eller evnen til å utøve sin egen vilje. I'm sure this is very rampant across Norway. It is across all Western societies. Det sikkert veldig vanlig I Norge, og det jo det over hele den vestlige verden. It manifests in young children as they grow up, and their parents tell them, I don't want you to do this, or I want you to do that. And the children often say, I can't wait till I'm 18 years old, I can do whatever I want. Så man kjenner det jo godt igjen I barneoppdragelsen, at barn kan si, jeg kan ikke vente til jeg blir 18 år, for da skal jeg I hvert fall få gjort akkurat det jeg vil. Do you have children say that here? I'm sure. I'm sure. What is the legal age of voting in Norway? 18? Hva den legale alder for å stemme I Norge? 18. And so you'd have children say that. I can't wait till I'm 18. I can't wait till I'm out of your house. I can't wait till I have my own job. I'm going to do whatever I want. Så man kan høre unge mennesker si, jeg gleder meg til jeg kommer ut av huset. Jeg gleder meg til når jeg har min egen jobb og gjør som jeg vil. And my response to raising children in the Western world was, I'm 50 and I don't do what I want. Så mitt svar at vel, jeg 50, og jeg gjør sannelig ikke bare hva jeg vil. The quest of your life is not to come to a place where you can do what you want and be free from the imposition of others. Ja, livets utfordring ikke å komme til dette stedet hvor man kan gjøre som man vil, på bekostning av andre. The quest for life is to live under the command of God. Livets utfordring å komme inn under Guds vilje. So the Bible does define freedom. Så Bibelen beskriver frihet. And it defines freedom as living under God's command. Og det å leve under Guds kommando. Man was designed to live under the command of somebody. At mennesket var skapt til å leve under autoritet til en annen. That's how God designed the earth to be. You're going to be subject to somebody. Det slik jordens liv skrudd sammen at du underlagt en annen. That's why they write in New Testament that if you sin, you are a slave to sin. You're under the dominion of sin. You think you're free because you're sinning, but you're actually under the authority of darkness. Ja, så det Nye Testamentet poengterer klart at hvis du lever og velger å leve I synd, så du syndens slave. So you and I, every one of us, are going to be under the authority of somebody. Så alle uunngåelig under autoritet til noe annet. True freedom is being under the authority of God. Og sann frihet å være under Guds autoritet. True freedom is dying to self so you can live in his purpose for your life. Sann frihet å dø til din egen vilje, så du kan leve I en autentisk frihet under Guds ledelse. And I just find this language so attractive and so interesting. Og jeg finner det så tilfredsstillende å forholde meg til dette språket. When God tells Adam in Genesis 2:16, and the Lord God commanded the man and said, you are free. Særlig fra 1. Mosebok 2. Kapittel 16, hvor det står at Gud kommanderte mennesker og sa, du fri. Don't you find that language provocative? He was commanded to be free.
Det er jo ganske utfordrende for oss å sette sammen disse begrepene. It's like it doesn't make sense to the natural mind. It only makes sense if you're a spirit being and you respond to this God and this commander who has the right to tell you who to be, where to be, and what is your purpose for life. Så disse sammenstillingene, disse begrepene, det gir ikke så mye mening til det kjødelige livet, men I den åndelige dimensjonen, I det at du et åndsvesen, så får det glede. So that's a fairly simple, straightforward point, but I wanted to call that to your attention. So go home and think about the nature of your response to command. Så gå hjem nå og tenk på hvordan du naturlig responderer når du hører ordet kommando. Go home and assess and see has the wider culture that is moving towards democratization, has that corrupted my mind in any way and made me more like a humanist than I am like Christ? Så vurder I hvilken grad den humanistiske ånden har med demokratisering av ditt sinn har fått påvirke deg og hvordan du forholder deg til Gud. Democratization is not the answer to the earth. For å demokratisere ikke Guds svar til denne verden. You can see Donald Trump's political campaign has depended not on the Republican Party in America, it's dependent upon social media where everybody weighs in and has an opinion. Så man kan studere Trumps sin kampanje, at den har egentlig ikke lagt seg inn under den republikanske tradisjonen, men har henvendt seg mye til medias verden, og oppøst det at hver skal få lov til å velge. And I can guarantee you that the opinions of millions of America will not change the course of this nation. Og jeg kan forsikre deg om at egenviljen til en masse amerikanere vil ikke forandre historien til USA. All right, let's look at the last issue, the issue of rank and intimacy. La oss nå se på det med rangorden og intimitet. So in the beginning, God issued commands to Adam that he was expected to obey. Så I begynnelsen så utga Gud denne kommando at Adam var forventet. And we can say that the issuing of command presupposes that God is the ranking individual in Adam's life, which is clearly true. He has the right to command him. Ja, så I skapelsesakten så kommer det klart fram at Gud forutsetter at det en rangorden I Adams liv, og at det helt klart. Right, a general gives orders to a private does not give orders to a general. Ja, så det blir som I det militære at en kommandant kan gi ordre nedover, men det kan ikke gi ordre oppover. The prophetic is not a suggestion. God has a right to command and direct us. Therefore, the prophetic at its core is an expression of lordship. Ja, så derfor så blir det profetiske I sin kjerne et uttrykk for kommando. That's a good statement. The prophetic at its core is an expression of lordship. Ja, at kjernen I det profetiske et uttrykk for herredømme. He has a right to command us. Gud har rett til å kommandere. Not just the right to tell us things, he has the right to shape our life, and he has the right to break us if necessary. He has the right to let pain be inflicted in order to produce in us his purpose. Ja, han har rett til å utøve kommando og bruke både smerte vår og egen at vi opplever det smertefullt og på andre måter ubehagelig. Yes. God created you. Gud har skapt deg. And then he died for you to redeem you. Og han har gjenløst deg ved å dø. And he built a world around you to resource you. Og han har bygd en verden rundt deg for å gi deg ressurser. We are completely and totally his. Vi fullt og helt hans. So he has a right to command us, to shape us, to break us, to mold us, to direct us and say walk in this way, don't walk in that way. Så han har sin rett til å forme oss og ja, lede. He has a right to direct our churches and say change this church and make it like this. Han har rett til å si til menigheten forandre dette og gjør det slik. A church that does not respond to the prophetic commands of the Lord is a cult. En menighet som ikke gir respons til den profetiske kommando, det en kult. Yeah. A nation that does not respond to prophetic commands is Babylonian.
Og en nasjon som ikke responderer til det profetiske budskap fra Gud, er en babylonsk nasjon. Ja, a prophet who does not live under command is a fortune teller. Og en profet som ikke står under Guds kommando en spåmann. A family, a parent, a mother, a father with children who doesn't live under command is an accident going somewhere to happen. Ja, og selv foreldre som ikke lever under Guds kommando bare en ulykke som i ferd med å skje. The prophetic is not a suggestion. God has a right to command and direct us. Gud har rett til å gi kommando. So look at what happened when Saul heard the voice of God in Acts 9, 4 and 5. God said, Jesus said, Saul, Saul, why do you persecute me? And his response was, who are you, Lord? Ja, så når vi ser i Apostlenes gjerninger 9, hvordan Paulus responderte når Gud ropte på han. Saulus, Saulus, hvorfor forfølger du meg? Og da var hans svar, hvem du, Herre? So right from the beginning, Paul realizes, wait a minute, this one who's talking to me, he is my master. Så Paulus gjenkjente umiddelbart at den som talte var hans overordnede. The word Lord is the Greek word kurios, and that's what it means. It means my master, the one who I serve and give my life to. Kurios betyr hvem jeg tjener og gir mitt liv til. So we could say it was an adjustment of Paul's understanding of rank or correct authority that was core to his conversion. Så kjernen i Paulus sin omvendelse var nettopp denne forståelsen av hvem Gud er. When Jesus talked to Paul on the road to Damascus, he wasn't giving him information. He was calling Paul to follow him. Så Gud gav han ikke bare instruksjoner og informasjon. Han kalte han til å følge seg. And that's what I want you to hear when a prophetic word comes, when your brother gives you insight from God, when God speaks into your spirit, when you read the word of God and you see God talking to you, he's not giving you information. He's calling you to follow him. Så når du leser eller hører forkynnelse eller kommer i kontakt med Guds profetiske ord til deg, så gir han deg ikke bare noe du kan tenke på, men han fordrer at du hører etter. The information only makes sense in the context of he's my God, he's my leader, and I'm his servant, I'm his follower. Og konteksten som du tar imot og møter Gud i at han kommandanten, og jeg underordnet. And you see Paul expressing that. He called Jesus Lord on the road to Damascus, and then later on he writes, I, Paul, an apostle of Christ Jesus, by the will of God. It's like, that's the only way I can go. It's what he commanded me to do. He's my kurios. He's my master. I'm an apostle by the will of God. Ja, så den direkte følgende hans forståelse at han senere sier i Kolosserne 1 at jeg, Paulus, en apostel av Jesus Kristus ved Guds vilje. Nobody's an apostle by the will of man or because you decided you wanted to be a massive leader or because you have a substantial church or because you have 40 years of ministry. You're an apostle by the will of God. Ingen apostel uten å være kalt av Gud. Så Paulus forstod det i utgangspunktet. And this is where every one of us want to be, guys. We want to be where Paul was when he spoke to Agrippa in Acts 26:19 and said, so then, King Agrippa, at the end of his life, he can say, I was not disobedient to the vision that came to me from heaven. Så vårt endelige mål beskrevet i Apostlenes gjerninger 26:19, der det står, jeg, kong Agrippa, jeg var ikke ulydig overfor den visjon jeg fikk fra himmelen. Right, everybody say, I was not disobedient. Alle kan si, jeg var ikke ulydig. You want to be an old man, an old woman. You want to be seasoned in years, and you want to stand before God and his people and say, I was not disobedient. Du vil kunne stå i moden alder og si frimodig til som et vitnesbyrd, jeg var ikke ulydig. And you would think that would be something that really gets the king's attention. He's looking for obedient people. He's looking for order. He's looking for leaders who themselves are under command. Så dette sa han til kong Agrippa, en konge som så etter lydighet og de som ville være i utførelsen av hans kommando. And we can say about the prophetic, what's the point in hearing a word from God if we're not going to obey? Så man kan spørre videre, hva vitsen med å høre fra Gud hvis man ikke har tenkt å adlyde? You don't need more words, you need more obedience.
Man trenger ikke flere ord, man trenger adlydelse. Yes? Have you ever seen somebody with 15, 20, 50 prophetic words, but their life is not walking in obedience? Har du møtt et menneske som har skrevet ned 50 profetiske ord, men deres liv ikke under lydighet? So the core of the prophetic is the posture of our heart being ready to receive his commands. Så kjernen i det profetiske en sånn innstilling at man alltid beredt til å adlyde. Right, it's God directing your life. Your posture, regardless of what God's going to say, your heart is already set on telling God, yes. Så din hovedinnstilling vil være at du i enhver sammenheng vil kunne si til Gud, jeg alltid beredt. That's the architecture of the prophetic, is the pillar of obedience. Det i arkitekturen til det profetiske, det å adlyde. A friend of mine, he has a saying. His saying is, the answer is yes, Lord. Now, what's the question? Jeg har en venn som sier ja, Gud, men hva var spørsmålet? I'm going to do whatever he says. Jeg skal gjøre alt det han sier. This Congress does whatever God says. Denne forsamling av denne kongressen har som mål å gjøre hva enn han sier. No matter what it costs us individually or no matter what it costs us corporately. Til tross for hva det vil koste oss personlig eller som forsamling. And there are people all over the world who don't understand how you can have a massive global entity that does have within it some level of organization because they're afraid that the organization will always devolve into denominationalism and staleness. Ja, og det noen som undrer seg på hvordan man kan ha en så bred organisasjon, en global bevegelse, for de fleste tror at man da vil oppleve brudd, og at man kommer inn i det denominasjoner. Denominationalism? Ja. Det jo en prosess å dele seg opp det. Yeah, that's what I said. Modernisme. but by asking the question and by expressing the concern, what they're really revealing is they've never seen an entity functioning in death to self. Det som sannhet at de fleste kristne aldri har opplevd en organisering som basert på det at man død til sin egen vilje. Do you understand this? Forstår dere dette? When you have a host of people, all of whom are committed to God, particularly the leaders who have the most influence and authority in the divine movement, when they have been raised up and they have a track record of commitment and sacrifice, you can trust that they will continue to follow God. Ja, så du kan skjønne at hvis du har et lederskap som helt overgitt til Guds vilje, og særlig i lederskapet, men også nedover, så vil de kunne stå sammen over store områder i stor utstrekning. Right. We used to be called a network. We were World Breakthrough Network, WBN. That was the name of our network. Så navnet opprinnelig var World Breakthrough Network, og det at man skulle ha et gjennombrudd som kunne gå globalt. But God spoke to us in 2004, and he said, diversify and become a Congress. And we became Congress WBN. We are no longer known as WBN. That's not our name. Our name is Congress WBN. We kept the initials to enshrine our history in our current movement, Congress WBN. Men i 2005, tror jeg det var, da talte Gud til oss at vi skulle utvide vår innflytelse og vårt engasjement og kalle oss Kongress, men vi tok med WBM for å huske vår historie. We totally changed the internal structures of our Congress, which meant leadership positions had to shift. It meant that structures had to be built from the ground up. It meant everybody in our world had to respond to a fresh command from heaven. Så etter at Gud talte til oss, så omorganiserte vi hele organisasjonen vår som et gjensvar til det nye kallet vi fikk fra Gud. And that's the nature of our world. That's what we do. God speaks and everybody in the world of the Congress obeys immediately and says yes. Så det hovedessensen av hva vi og gjør, at alle gir gjensvar på Guds kommando. And that allows us to build a global, cohesive civilization. Og dette gir oss mulighet til å og skape en forening som henger sammen og global. And that's what Roaring Lamb, that's what Per Ivar
has given himself to and said he says yes to it because it's in his heart to be joined, is not just giving himself to an organization, he's giving himself to a global order that brings this church into synchronization with global movements. Ja, så det også for Per Ivar Vinnes at han ønsker med brølende lam å forene seg først og fremst med Guds vilje, og på den måten kan han også komme inn I denne bevegelsen og få et globalt nettverk. And that spiritual structure, that relational structure, that posture of death to self, let us call our entire global congress and 107 nations to prayer, and everybody prays in one day. Så på grunnlag av dette redskapet så kan man få 107 nasjoner inn I en felles bønn. Yeah, Per told me he had to change his schedule to make the GGPE happen for himself and this church. Så konsekvensen av det for Brølende Lam var at de måtte omgjøre sin egen timeplan. And everybody around the world, if there was a conflict, they changed their schedule and they aligned themselves so that we could have one sound go up before God. Prayer like rolling thunder across 18 hours of movements to smash and break the principalities. Så hvis Guds vilje kommer frem, når Guds vilje kommer frem I organisasjonen, så vil alle forandre sine timeplaner, slik at man kan stå sammen om et bønnerop som bryter ned åndskreftene over store områder. And so I can tell you that multinational corporations don't know how we do what we do, because for them to change their culture or release a new initiative across their multinational corporation, they have to plan for 5 to 7 years of strategic movement, and they have to allocate tens of millions of dollars in order to try and enact the movement. Yeah. So that was a lot. Do your best, Lisa. No, but international store selskaper, de vil bruke masse ressurser, mye tid og finanser på å kunne prøve å gjøre en strukturell endring over hele korporasjonen. Og de ser på kongressen med forundring over at dette kan skje på denne måten. It doesn't matter what company it is. It might be like, what's the biggest Norwegian companies? The largest companies? Statoil. Sorry? Statoil. Oil? Yeah. Stat, how do you spell it? S-T? S-T-A-T. S-T-A-T? State oil. State oil. Okay, state oil. So you have a big petroleum industry because of offshore oil, yes? Mm-hmm. Right. And then you have IKEA. Aren't they Norwegian? No. Oh, sorry. Swedish. Sorry. Sorry. I was waiting for you to say IKEA. I was thinking they were Norwegian. Sorry, guys. Sorry. No offense meant. And what about Ericsson? Is that also Swedish? I'm sorry. Right. I was thinking these were Norwegian companies. Any major corporation that has a footprint not only in their nation, but across nations, has to fight culture, has to fight economies, has to fight mentalities. They have to find a way to move their company forward in the middle of human resistance. We heard another... Okay, so let's choose the largest company in the world. It's called Walmart. Walmart. You have Walmart here? No. You don't? No. We have not Walmart in Norway. You're shaking your head yes? No, we don't. There's no Walmart here? No. No, no. No? No. Well, there will be. No, no. Because that's the nature of the company. It's expansionist. It's the largest retailer in the world. And I think that's the largest company in the world. But Norway also has a nature. Has its nature. It resists that. Okay, okay. We expelled... You expelled Walmart? Several others. Okay, well, good for you. Mm. Right, wonderful. You take a global entity, and they're spread across nations. People have positions of power. They have salaries. They have reporting structures. They have offices. They have benefits. Yeah, they have job descriptions. Disse store selskapene har sin styrke I at de har store lønninger og ressurser og personale og kontorer og bygninger.
And so when a company wants to change something and they want to roll out, not a product, but they want to roll out a new structure or a new initiative or something different, they have to work within the complex structures of the nations, and it takes hundreds of millions of dollars and years to try and do it. Så hvis en sånn stor forretningskooperasjon arbeider i forskjellige land, så vil de bruke mye ressurser for å gjennomføre en strukturell endring, og hvor de må arbeide seg gjennom kulturen i hvert land. But we are in 107 nations, and we're global, and we have massive spiritual structures, and it takes us one day. Men vi har 107 nasjoner, og vi gjennomfører store åndelige strukturendringer, og det gjør vi på en dag. Because when a word comes from God and drops into our Congress, the posture of everybody is to say yes before the word even arrives. For når vi får ett profetisk ord fra himmelen, så vil alles holdning være at man umiddelbart adlyder. So therefore, we can move a global congress in real time. We can pray before God in real time. We can change all the nations in one day in real time. Så resultatet av det at vi i tiden kan skape endringer momentant. So don't be concerned or worried about organization or things moving towards denominationalism. We have a 30-year plus track record of continued movements by the voice of God. We're committed to it. Så dere trenger ikke å være redd for at dette ikke fungerer, for vi har 30 års erfaring i å se at denominasjoner og kirkesamfunnstanken kan legges til side. And therefore, when a church comes into the Congress, when a person comes into the Congress, they have to adopt the same posture or they don't fit. Så når en kirke eller en person kommer inn i kongressen, så blir de formet av den holdning som var der fra før. Right, Genesis 2:16. The Lord commanded the man and said, you're free to eat it from any tree in the garden, but you must not eat from the tree of knowledge of good and evil, for when you eat of it, you will die. Så da kommer vi til 1. Mosebok 2. kapittel, hvor Gud sier til mennesket at hvis dere spiser fra treet i hagen, så vil dere dø og få. Ja. Yeah, that word not is spelled incorrectly. That's not the not that we want. Yeah, that's K-N-O-T. That should be N-O-T, not K-N-O-T. That's because it was done at 3 a.m., right? So, sorry. Ja, det en stavefeil her. So the temptation was designed to violate accurate ranking structures. The temptation, did God say you should not really eat? The temptation of Eve in the garden and Adam's willful sin was to violate the ranking structures from God to Adam. Så essensen av djevelens fristelse var å gjøre å bryte den rangorden som Gud hadde etablert. So it was the presumption of rank. Presumption means to presume or to assume or to come to some conclusion that's not defined by God. The presumption of rank. I have the right to eat if I want to eat. That is what plunged mankind into mortality. Så mennesket fikk en sånn opplevelse at de fikk sin egen rett til rangorden. But it's pretty simple. Here's God. He has a will. He's here. We're here. He commands us. When we refuse to obey his commands, there's separation. Så resultatet av at vi ikke adlyder Gud at vi blir adskilt. And there's death because you can't live separate from God and live. You have to live one with God to have life. Og den neste konsekvens at ved å leve adskilt så dør du, for du kan ikke leve uten Gud. And then we all know what happened. Man sinned, and then God came into the garden and he said, "Where are you?" Så når vi møter mennesket i haven etter at de har syndet, så spør Gud, "Hvor du?" So was God trying to figure out the physical location of a being named Adam? Så han lurte nok ikke på hvor de var fysisk. What was he saying? Are you in the bush? Are you behind the mountain? I can't find you. Where did you go? Where are you? Han lette ikke etter de under en busk. Is that what he's asking? Because doesn't God know everything? Gud so does he have, does he have to ask, where are you? Siden han vet alt, hvorfor spør han, hvor du? So he's asking something else. Så det noe annet han spør etter. He's not looking for physical location. Han ser ikke etter den fysiske. He's getting to a much deeper principle.
Han ser etter den underliggende He's asking, prinsipp. Where is the man that I created to live before me and receive my commands? Han spør, hvor det blitt av det menneske som jeg har skapt for å leve under min kommando? So Adam failed to offer his true self. What's his true self? His true self is, I am a servant, I am a son, I am a slave, I am a human that responds to divine command. That's my true self. Så Adams grunnleggende feiltrinn var at han ikke visste hvordan han lenger skulle presentere seg selv som en som adlyder Gud. But when you fail to offer your true self, you make intimacy impossible because you're offering to God a phantom. Så, men hvis du da ikke gir deg selv slik som Adam ble fristet, så kunne han ikke gi sitt egentlige selv, og det ble også vanskelig, eller det ble umulig å være intim med Gud. Right, it's like God's looking for Adam and he's not there. Where'd you go? Det var som Gud kom og skulle gi han en omfavnelse, men han var ikke der. You're not offering me the man that I created to be governmental. Governmental in that you are under my authority and therefore you have great authority. For Gud vil omfavne den skapelsen han hadde skapt som skulle være i under rangering. And this is true of God and man, and it's true of people as well. Dette sant om mennesker og mellom mennesker og mellom mennesker og Gud, at man kan tilby sitt falske selv. Right, when God asked, where are you, to Adam, he wasn't seeking his physical whereabouts, he was declaring the man he had created to stand straight up before him to be commanded, that man had vanished. Så den fysiske personen Gud hadde skapt var blitt borte, den personen som skulle gi gjensvar på hans kommando. And that's where the question comes from, where'd you go? Så derfor spør han, hvor har du blitt av deg? People who are not obedient to God, he's asking the same question, where are you? Folk spør også de som ikke adlyder Gud, hvor det blitt av deg? Adam disappeared himself. Det var som han hadde latt seg selv bli borte. And he was replaced by some strange rebellious creature. Og han framstilte seg da som et opprørsk individ eller kreasjon. His boldness was gone. His governing authority was gone. Men han hadde mistet sin evne til å regjere. Instead, it's replaced by fear. Og han hadde blitt fylt av frykt. Shame. Skam. Self-consciousness. Og selvbevissthet. Alienation. Og at han var blitt fremmedgjort. That's what where are you means. Hvor du? Jeg refererer til dette. Where's the man who receives and obeys my commands? Hvor det blitt av den som jeg skapte som skulle stå under This man is not him. Denne mannen jo ikke han lenger. I want that man. Jeg vil ha den jeg skapte først. So you can see the communication changes. Så kommunikasjonen forandrer seg. It goes from God commanding the man and giving him the instructions to cursing the man, cursing the woman, cursing the snake, cursing the earth. Så fra å kommandere og gi instruksjoner, så vender kommunikasjonen seg mot forbannelse. Right, it's the same way in a church. There's leadership and there's followers. Det det samme i menigheten. Det ledelse og det de som følger. Leadership and following is not a statement of value. A follower is not less valuable than a leader. Dette handler ikke om verdier, verdien på den enkelte. People think that way, which is why they're always trying to work their way up the leadership ladder of the church. Man har en brutt oppfatning av det og vil alltid prøve å komme seg opp i ledelsen av en menighet. Because they see spiritual positioning or spiritual authority or functionality, they see it as a statement of their value. For de ser på det med åndelig posisjon som et uttrykk for verdi. And so they try to become a deacon, and then an elder, and then a home group leader, and then an associate pastor, and maybe a youth pastor, finally a pastor, after that a bishop, and then an apostle, and then the Pentecostal pope. Så man har en sånn verdslig rangorden hvor man går fra å være bibelgruppeleder til å være diakon og til å være prest og profet. Because they think that this validates them and gives them greater standing or gives them greater identity. For de oppfatter det sånn at det deres posisjon som gir de verdi. But there's no difference in value between a leader and a follower.
Men det er ingen forskjell I verdi mellom en som følger og en som Everybody has value before God. Alle har sin verdi for Gud. Yes. You have value before God if you have no leadership role ever in the body of Christ. You du have value before God. Du har din verdi for Gud I hvilken som helst rolle du But not everybody has the same spiritual rank. Men alle har ikke den samme åndelige rangering. Do you understand this? We can have different ranks. So he gave one man 5 talents, one man 2 talents, one man 1, each based on their ability. They had different ability, different authority, different rank, but everybody got something. Så det å bli gitt forskjellige talenter, det handler om hvilken autoritet du blitt gitt. And if you don't respond correctly to your brother in Christ, your sister in Christ, according to their spiritual placement or their spiritual definition and their rank, you can't be intimate with them. Så hvis ikke du klarer å respondere adekvat til det åndelige nivå som din bror på, så kan du ikke ha en intimt forhold. In its most gross application, you could say that a brand new person coming into a church who seeks now to direct the vision of the church has stepped outside of correct rank. Så man kan si at hvis det kommer inn en ny som umiddelbart ønsker å påvirke visjonen av gruppen, så har det kommet til feil rangering. Right, if I'm the leader and you're the follower, then if you try to present yourself to me as a leader, we can't connect. I'm connecting to a famine. It's not the real you. Ja, hvis du da får en som ikke kan forholde seg til din ledelse, så kommer du inn I en slags sultsituasjon. And you can see that with Jesus. Intimacy can't be defined simply as a close and affectionate personal relationship. Biblical intimacy is oneness based on obedience to the will of God. Ja, så I Bibelen så beskriver man det å være I enhet som basert på ens lydighet til Guds vilje. So what did Jesus say in John 14:15? If you love me, keep my commandments. Så Jesus sier I Johannes 14:15 at hvis dere elsker meg, så holder dere mine bud. And we're saying love equals intimacy. Og elske, det det samme som intimitet. Notice, he did not say, if you love me, cry. Han sier ikke at hvis du elsker meg, så gråt. He didn't say, if you love me, sing songs. Han sa ikke, hvis du elsker meg, så syng sanger for meg. Yeah, he said, if you love me, obey my commands. Han bare sier det enkelt, hvis du elsker meg, så adlyder du mine bud. Which is why Amos would tell the nation, your worship and your songs make me sick to my stomach. Blah! Og derfor står det også beskrevet I Amos, at Gud sier til oss at dine sanger gjør meg kvalm. He wasn't commenting on the quality of music. He was saying, you sing songs of worship to me, but your lives are built on disobedience, and it makes me sick. Han sier ikke noe om hvordan musikken var. Han sier at dere synger til meg, men deres liv I ulydighet. He says in 2 John 6, and this is love that we walk in obedience to his commands. The principle is restated again. Og I 2. Johannes brev, 6. kapittel, står det samme. And then in John 15:10, if you obey my commands, you will remain in my love, just as I have obeyed my father's commands, and I remain in his love. Og Johannes 15:10, hvis du adlyder mine bud, så vil jeg bli I deg. Og sånn som jeg har adlydt min fars bud, så blir jeg I hans kjærlighet. Right, so obedience is a description of rank. He is greater, we are lesser. He ranks over us, he commands us. When we walk in that correct rank, now we have intimacy and oneness. Det når vi beveger oss I den rette rangorden, at vi har intimitet. And we can only have strong community with one another as each of us walk in obedience. Så fellesskapet blir bare sterkt I den grad at alle lydige til det kall og den rang de gitt. Because if we're building a family, or if we're building a congress, or if you're building a church, you can't have somebody in the church that refuses to walk in the standards of the kingdom of God and still be in close fellowship. The intimacy, I can't connect to darkness. Ja, så du får ikke enhet og fellesskap der noen ikke underordner seg den standard som Gud gir, og at man der får fellesskap med mørket. Which, therefore, when leaders sin, or when people sin, and I don't mean one little mistake, I mean a sin,
You have to deal with it, otherwise you're allowing that thing to define your intimacy in your relationship. Så hvis en leder lever I synd, så det ikke bare at man må gjøre opp med sin synd, men synden kan ødelegge fellesskapet I hele gruppa. And if you don't deal with it, if you don't confront it, if you don't rebuke and restore that person, then you're allowing that seed of that sin to take over your church, and it will take over your church. Så hvis ikke du luker I dette landskapet, så vil det spre seg urenhet. Right, so we're dealing with rank and intimacy. And the pillar of obedience. Ja, så dette et undertema da I den pilaren av lydighet. Right, so I know I've given you guys a lot to think about. Så nå vet jeg at jeg har gitt dere en del å tenke på. Some of your brains right now are almost numb. Noens tanker kanskje ganske slitne. You've lost all feeling from your nervous system as like I'm in a place of overload. Ja, kanskje følelsene fra nervesystemet ganske utmattet. But as I said yesterday, all that means is you have to go home and study, you have to go home and reflect, you have to go home and apply, you have to go home and consider. Men det innebærer bare at du må ta med deg dette hjem og gi det tid og tenke over det. So this seminar can be thought of as the beginning of a new development process. Så dette seminaret kan være en begynnelse på en helt ny utviklingsprosess. I know you've already been in a process, but this is like an initiation point that's slightly different. It'll take you down new tracks of growth and development you didn't have before. Denne prosessen kanskje annerledes enn den du har vært I før, og den vil lede deg til et annet sted. And we have the word of God that says, he who began a good work in you is faithful to complete it until the day of Christ Jesus. Og vi har med oss dette løftet at han som begynte en god gjerning I dere vil fullføre den til Jesus Kristi dag. Everybody here, myself, you, each one of us, we are in a process of growth and development. Vi alle I en prosess av utvikling og vekst. Or you're in a process of devolving. You're either going up or you're going down. Nobody stays the same. Det ingen som blir værende på samme sted, så enten utvikler vi oss videre, eller så går vi tilbake. Well, we're going up, yes? Vi har bestemt oss for å gå videre. And we're not just going up as individuals. This church is in a new development process. Det ikke bare som individer, men også menigheten går sammen mot en annen. It'll require individuals to grow and change. Ja, men mot en annen dimensjon av vekst. It very likely will require changed structures and changed dimensions and changed direction and enhanced vision. And whatever God requires of us, we say to him yes. Så det vil sannsynligvis innebære strukturelle, underliggende forhold. Og hva enn Gud sier, adlyder vi. So Father, we thank you for this process of development you have every one of us in. Så vi takker deg Gud for denne prosessen som du har skapt. You are faithful and you will continue to develop us until the day of Christ Jesus. Du trofast og du vil utvikle oss til Kristi dag. Every one of us can look back and see a day of beginning. You began a good work in us. Alle kan se tilbake på et øyeblikk hvor Gud startet arbeidet hos. However many years ago it was, you saved us and you delivered us and you called us to walk in righteousness. Du på et punkt kalt oss til frelse og lydighet. And now here it is. Years or decades later, and it's a new place of development for me and for my church. Men nå kan det hende jeg mange tiår I etterkant, og jeg vet det en ny fase. So my prayer and my cry is in agreement with the word of God. Continue, be faithful to develop us and complete us until the day of Christ Jesus. Så vi ber at du skal være trofast mot oss, og ja, vi vet du trofast, og at du vil fullføre dette. Take the seeds of what was imparted in this seminar on architecture and use it as the initiation point for a brand new level of development. La disse såkornene slå rot I oss og vokse fram til en ny dag. God, I want to grow. Jeg ønsker å vokse. I want to become more like you. Jeg vil bli mer som deg. I want to have greater sight of who you are. Jeg vil ha en større visjon av hvem du I want to become more prophetic because I know you in a better way. Jeg vil være mer profetisk for å lære å kjenne so deg bedre. So teach me, Lord. So show me yourself. Vis meg deg selv. Reveal yourself to every one of us, Father. Åpenbar deg for alle her. And reveal yourself in a new way to us in this church. Og åpenbar deg spesielt overfor oss som menighet. Thank you, Father.
Jesu navn. Thank you for the architecture. Thank you for the design. Thank you for the building. Takk for arkitekturen og mønstret som du har lagt ned. Release in us now a new building capacity. Forløs over oss en ny evne til å bygge. Release in pair a new building capacity and thrust. Forløs Ivar en ny kraft til å forløse. Reshuffle, redefine, reclarify the leadership structures of this church. Redefiner og sett i stand ledelsesarbeidet i denne menigheten. Clarify the mission and the way forward as we seek to build the kingdom in a deeper way inside of Roaring Lamb. Ja, klargjør visjonen i Brølende Lam. I thank you for all the journey and all the long journey that you've brought us to in the last 20 or 30 years of this ministry. Jeg takker deg for den vei vi har fått gå i de siste 20-30 år. And now we pray and we declare it is a new day for Roaring Lamb. Og vi proklamerer at det en ny dag for Brølende Lam. It's a day of beginnings. Det en dag av begynnelse. It's a day of design. Det en dag av et guddommelig menneske. It's a day of building capacity. It's a day of strength. It's a day of knowledge. It's a day of insight. It's a day to begin to build the things of God in a new way. Release your building spirit upon this community. Release it upon prayer. Release it upon the leaders. Bring them deeply and fully into the purposes of God, into the spiritual ramparts and structure of Congress WBN, that this can be built as an emplacement, that this can be built as a sanctuary, as a part of what you're doing in the last days of bringing people from brokenness into wholeness. Make all of us a sanctuary in the Congress to receive the ingathering and the life that will come in the name of Jesus. We commit ourselves. Make us more prophetic. Make us more correctly apostolic because you've given us design and architecture. Take the principles from this week as I go home. Talk to me when I sleep. Talk to me when I rise. Talk to me in my day job. Talk to me, Father, as I study and reflect. Speak to me, shape me, inform me, and make me like you by the power of Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Just lift your hands up and give him thanks. Give him thanks for what he's imparted to your life. Thank you, Lord. I bless you and I glorify your name. Thank you for what you're doing in my heart, in my life, in my marriage, in my family, in my journey, in my maturity, in my development. Thank you, God, for speaking to me, for speaking to us. I give you praise. I give you glory. I give you honor. And I commit myself to you in a fresh and a new way to obey all of your commands and to walk in all that you show me. I bless you and I praise your name. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Beautiful. Beautiful. Wonderful. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Ja, vi har fått mye å tenke på. Haha. Det ikke det bra? Så ta med dere det. Tusen takk til Scott Webster og teamet. Skal vi gi en applaus? Så vi designet i å være i denne omgivelsen med høst og snø og storm. Så ønsker vi ha en velsignet tur til sol og varme. Vi velsigner han. Men vi skal nå være her i flere måneder før vi får våren og alt det som kommer. Men det kommer en dag. Det kommer en tid. Og det er sannelig så det er i ditt liv og mitt liv. Altså, vi har fått mye å grunne på. Vi har fått mye å meditere på. Og som sagt, sammen med den nåde som Gud har gitt deg, så vil du og jeg avansere gjennom at vi grunner på dette. Vi legger nå ut på YouTube fortløpende disse videoene. Så jeg tenker at det allerede nå etter lunsj så vil den første fra fredag, og så vil de komme perler på en snor utover de første dagene neste uke. Og det kan du spre ut til dine. Og som sagt, det jo ikke bare Brølende Lam her. Vi har mennesker fra forskjellige sammenhenger. Du bærer på visjoner, du bærer på noen ting. Og det sannelig så at det vidunderlig at du kan få en ny måte å tenke på for å bygge solid på fjell det du står i der du er.
Så vi har mange forskjellige mennesker her som står I andre sammenhenger enn også brølende lam. Så vi bare løser deg ut videre. Jeg vil oppmuntre dere som bor I en radius på kanskje tilgjengelig også for oss, så kommer folk 10 timer kjørende, så egentlig så du jo alle kvalifisert til å komme neste søndag. Vi har ingen gudstjeneste her til søndag, nå så I dag, men neste søndag så har vi en virkelig, for vi har sådd noen ting. Vi har avstått ifra en egentlig oppgradering, åndelig, som vi har bare lagt på alteret. Vi har løst oss ifra det, og så vi her neste søndag. Så vi har faktisk gjort et stort offer for at vi skal avansere på en helt ny måte. Så faktisk så har jeg stor forventning til neste søndag, og om du ikke en del av Brønnelig Lam, så du allikevel velkommen, for jeg tror at det kommer til å være en radiering av mye av det som nå vi grunner på I løpet av uken, som kommer på plass her I løpet av neste uke. Og så vil jeg også oppmuntre, vi har jo etablert en base nede I Telemark, vi har etablert en base nede I Østfold, og den 19. november så samler vi teamene ifra Vest, da Telemark, herifra, fra Buskerud, og også ifra Østfold. Og vi som var på GPE, vi husker godt hva vi gjorde med et samstemt sinn, med et hjerte, så ropte vi ut, og vi opplevde at vi brøt noen ting gjennom. Og jeg føler sannelig det at når vi kommer til den 19. november, så har vi en hel dag sammen der på Hans Nilsen Hauges minnes stiftelse Spedus, der han ble døpt I den hellige ånd, der vi har slått ned vav og erklært noe over hele Østfold. Vi har gjort det med ett hjerte, med ett samstemt sinn, og det har skapt noen også sjokkbelger lokalt. Så jeg tror sannelig det at når vi kommer sammen der den 19. Og hvis du nå her, og du har vært igjennom noe av treningen, så kan du være med på team sammen med oss. Hvis du på en måte ikke har vært med I treningen, så kan du være med som en som, for å si det sånn, delaktig I den utgydelsen som jeg tror vi skal få oppleve der ute på da Hauges Minnes Stiftelses Bedehus den 19. november. Så det to datoer som du kan sette av neste søndag, eller den 19. Jeg vil også oppmuntre dere, siden ikke vår informasjonsskjerm har vært så veldig rullerende her, siden vi har hatt en PowerPoint-presentasjon, men vi har også en nyttårssamling. Det den 8. 6. til 8. januar. Vi pleier å ha en inngang til et nytt år. Kom opp til Herrens hus, for det har snakk om det. Det ikke å komme ned til noen ting, det ikke komme, men det å komme opp, altså å samle sammen med de som har det samme hjertet, har det samme lengselen, for vi tror for det at vi skal gå ifra herlighet til herlighet, fra seier til seier, og som vi har fått ord for en ny tid, og så trenger vi også noe for å gå inn I en ny dag som 2017 blir. Så vi har fortsatt noen ledige plasser for nyttårssamlingen som da fra fredag til søndag. Jeg vil også si det, der nede så tror jeg fortsatt det noen kopier igjen av Scott Webster sin bok, og den tror jeg veldig nyttig for deg som selvfølgelig leser engelsk, så ta med deg kanskje ikke bare én bok, men kanskje én til en venn som du har, som ikke har fått del I dette. Så skaff den boken før du forlater lokalet hvis du da ønsker det. Og så har vi nå lunsj her I løpet av cirka 10 minutters tid. Så bruker vi den siste tiden til kanskje å velsigne noen, be for noen. Så her I dette rommet så kan du stå sammen med en bror eller søster. Det var jo så vidunderlig med GPE. Når vi var der, vi hadde liksom denne nåde at vi gikk faktisk rundt og ba for hverandre,
välsignat varandra i den processen att vi också med samstämt sin trädde framför nådens trone, så var det en välsignelse. Och ja, jag tänker på alla dere ifrån Stockholm, alltså det att kunna klämma på och välsigna och be, det var liksom en välsignelse, det möte samisk folk i Oslo och vara med och be, alltså det gjorde något med den flerkulturella, med bröder och systrar med samma hjärta, samma sinn, som bara välsignet och hade ett fokus, det var att stå samman inför Gud och ropa ett alltså glädes krigsrop var det, för det är en krig vi lever i, och den krigen den vill fortsätta in till han ska hämta den bruden som är redo. Amen. Så gör vi det för vi då ettervart tar ett matfällskap som en sista för festreisen går vidare. Vi har aldrig avslutningar här, så detta är bara en begynnelse. Amen. En begynnelse. Så si det. Detta är en begynnelse. En ny dag. Amen. Inte avslutningar. Amen. Ho! Halleluja! Amen.